Da står vi opp igjen. På taket? Ja, vi står på taket. Og så venter vi på helikopteret. Å, er det alle folkene? Men hvorfor gir energidrekka meg liv, egentlig? Det burde jo ta liv ifra meg. Hvorfor det? For over lengre løp så får du hjerteproblemer. Åh, nå kommer vi til å pleppe oss full av kule. We're here to take you home. Prepare for evacuation. Han blir skutt. Line up! The immune first! The others need to step aside! Ah, de prøver bare å ta de immune med seg. What are you waiting for? I outrank you, officer, and I am ordering you to let those people off. Sorry, sir, I have my orders. First the immune, and then the rest of you. Cut the crap. You take these people right now or you get none of us. I told you this would happen. I'm getting on. Sir, take one more step and I have no choice but to open fire. Why are you doing this? Drop Holy your shit. Weapons. Lower your weapon now. Get off the ladder, sir. Don't you threaten us. You will answer for your actions, soldier. Land now or we shoot you down. Put it down or you die. This is my last warning, sir. I have my orders. I'll shoot. Jeg sa han kom til å dø. Faen da! Oi, stopp! Åja, den... Den svinger litt. Ja! Å, herregud. Hvor er zombierne? Er det fette mulig? Det var vi attack. Jeg ser jo ingenting. Å helvete, den rapperen får de til å begynne å brenne. Jeg ser ingenting på denne token. Den har satt opp gjerdet. Ok, der er du. Ok, der er du solgt på begge plassene. Vekk med deg. Jeg setter opp mine rett bak gjerda. Ja, ok. Var det alt? Nei, det er ikke alt. Ikke nærhet av alt. Har du lootet alt det her målet over granat og alt det her pisset som ligger? Jeg har ikke sett det. Medium speed shotgun også. Oi, nei. Passer litt opp. Sånn craft. Feeble shotgun. Slager. Flimsy. Man kan leke oss med denne strømknappen også. Har vi flere gjerde her i hjørnet også, jeg vet ikke faen hvor de skal bli sutt opp da. Du må ha deg helse. Men jeg kan ikke bruke helse når jeg har gjerde i hånden. Jeg vet, men du trenger helse. Sånn, der. Nå kommer de fra den veien jeg står. Her også. De riv ned i gjerdet her borte. Ok. Men så tar det meg to sek og drept. Jeg kommer bort. Åh, det er folk som trenger hjelp, folk. Ikke noe stress. Ja, du må se en til de som trenger hjelp.
Ja, jeg kommer. Jeg har ikke stamina akkurat nå, da. Jeg merker nå at det var en stor jævel. Ja. Etter at han døde. Ja. Ja, du. Han står jo bare sånn 15 meter unna de og slår. Mad Rocket? Hva faen? What? Jeg tror ikke det er Mad Rocket. Mad Rocket? Ja. Det var kanskje den som svengte så jævlig. Kanskje. Åh, oh, du er helt der borte. Ja. Jeg setter på et gjerde her, jeg. Men i hvert fall, jeg får ikke lov. Ja, det ligger en sukker der. Hvis han her at med meg dør, så kan han sette opp gjerde. Jeg fant ut at jeg kunne kaste gjerde i han og gjøre skade. Åja, det lå en der. Gå nu for helvete bort, jeg vil sette opp gjerde. Vet du, det ligger jo overalt. Der. Endelig. Skal vi se, kan jeg gå på miner? Miner, ja. God idé. Explosive mines. Ja, jeg plantet det der jeg la ned i gjerdet, så ikke gå nært gjerdet. Ikke? Kan jo gjøre det, men da gjør det på eget ansvar. Må ikke skylde på meg når du sprenger skrettet. Ok, nå er det sånn lilla farge på zombierne. Ja, det har vært flere ganger. Nei. Screamer her! Det er det lilla betyr, det er en special infected. Her kommer. Good job. Du, man! Au. Jeg har bare smittet hjemme den hjemme. Åh, skutt deg. Da. Jeg kommer flere. Ja, her oppe kommer det ikke flere til. Ok. Mines. Nei. Spoiler. Å, fjern en mann. Er det ikke jeg måtte ha tåket etter da? Oi, vi har en sånn rocket launcher her. Har vi den? Ja, lå en her. Nice. M72 lav. Ok. Gjorde 10.000 damage. Ut av heksen her. Trenger hjelp. Fort av det. Nei.
Okay, den var ødelagt. Ja. Det er noen andre som trenger hjelp. Jeg ser det. Faro, der jeg kommer på nettopp. Åh, han er ikke bra også. Nei, shit, kom til stamina. Da tar du pistolen din. Er det noe sånt? Ja. Du, gjerne. Måtte jeg... Alle disse NPC-ene følger meg. Måtte faen meg... Faen to magasin igjen. Og forresten, hvis du tar ned de håndtakene på veggen, så kan du... Slå på strømmen. Det jeg vet. Vi gikk over det sist. Å, nå trenger jeg vår hjelp. Å. Faen, så skyter jeg meg. Ja, faen, pistolen er bare selv på. Har du han? Han er død. En bølge til, tror jeg. Sluggish auto rifle. Sett opp fence overalt du kan. Her har du en. Et lite øyeblikk. Åh, de er kommet inn allerede. Jeg har kjøpt på deg. Ok, da kommer vi til å gjennom det. Det er det. Synd jeg ikke har hatt selv så mange mine. Jeg har bare smitt ut i to ganger siden jeg har hatt. Jeg har hatt bare to ganger. Du kan sikkert lage flere, men da må jeg stå der i natten. Det er jo ikke beste i det. Jeg tror dette er siste runde. Du, dra de til metten bort til meg. Ja, det er langt når de avbryter NPC-er her. Ja. Hva er det da var det? Hva faen? Ja, det hjelper jo til. Herregud, 90 ammo. Ja. Ja, brukte du 90 ammo? Ja, for mitt å løse. Ja. Han hadde bare 90 ammo på det. Ja, jeg brukte 90 ammo, nei. Det var cirka 300-400 skutter. Åja. Du bare kastet bort alt. Ja. Fint det der. Ja, jeg vet. Ok. Combat on the roof. Achievement unlocked, yay! For a moment I thought that we were actually going to escape all this. Needs... Perhaps I can help. Oh. I'm begin... I wasn't, but no. Hey, there's always a chance you would do that. Hvem i helvete bryr seg? Yep. Hva? Thank you. Om han var en god far eller mann. Kanskje familien? Ja, fortell det til familien, ikke til oss. Hva faen? Begynner å brette ut livshistorien sin og fett shit. Faen, ikke noe psykolog. Ikke? Nei. Ah. Noen problemer selv legger de ikke å høre andre sine. Jeg har rivet av de høyene og av meg selv også. Deadly Katana, 1025 DPS. Ja, jeg fikk det. I got it. Se her. Hva er det, tror jeg? Torsment kit. Tror jeg er lite skade. Ah, ok, greit med skade. Cruel short shotgun. Her inne. Hæ? Hæ? Sa du... Er jeg nede? Nei. Ok.
Jeg husker ikke hva jeg sa. A moment I thought that we were actually going to... And now what? Surfer's not gonna escape. Yeah, maybe we should... Respect the helicopter wreck. I think... Du sa respect the helicopter wreck. Meh. Her borte du. You has to respect the helicopter. Wreck. You see what happened at shop. It's not trash. Hardy fucked up, right? At least he had good intentions. Der, ja. Har du oppgradert katanaen fullt? Ja. Hvor mye damage ble det da? Nei. Hvor mye damage ble det da? Jeg husker ikke, jeg skal kikke. Light... Deadly katana, var det du sa? Ja. 2349. Det var litt. En på din? Seriøst? Jeg fikk blant opp til 1474. Seriøst? Seriøst? Jeg skal gjøre den til Lightning Storm Katana også. Så. Lightning Storm? Ja, se der, ja. Det går jo ikke noe strøm gjennom den. Bare det eneste er at i stedet for to batterier så bruker han en der. Goddammit! Du dett litt ut, altså. Dadgummit! Ja, se der, ja. Se, what? Våpnet. Vent, jeg skal vise deg noe. Vise deg noe som får deg ut og skyter ut hjertet ditt. Se her. Og se inn igjen. Sikt litt opp. Pitt litt opp. Nei, ned. Litt til. Støy ro. Det er jo ingenting inni der. Vent litt. Jo, nei, det er ingenting inni der. Ok, stå der. Nei, de får ikke skyte meg. Jo, jo, jo. Da vil jeg stå med deg. Åh, din kuk. Spreng og gjem deg. Hadde jeg. What the fuck? Jeg visste ikke det var en stige der. Åh, faen. Og... Jeg slapp meg litt for tidlig. Ja, du døde nesten. Stendig klaver da. Ja, nesten er bra nok. Du er sjakk burst rifle. Heldig du. Hvorfor kan ikke jeg hoppe over der? Wop, wop, wop. Wop, wop. Der ja. Åh, det var jo bare inn i kinosalen igjen, det her. Wop, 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 wop. Da. Bare skyt våpen igjen, ja. Ja, den er helt sør. George, der nede. Family ties. Ok, jeg ser hvor vi skal. Family guys. Ja. Åja, hagla forandret utseende når jeg modda den, ok. Du, hvis du bare hadde hoppet et hakk ned og så et hakk til, så hadde du sikkert mistet mindre liv enn det du gjorde. Ja, men det jeg gjorde var et uheld.